President, spørsmålet går til helseministeren. Her kommer vinteren, her kommer den kalde, fine tida. Lignende er hentet fra rockelåten «Her kommer vinteren» av eminente Jokke og Valentinerne. Dessverre er det mange som opplever den kalde, fine tida som en mara, direkte helsefarlig og alt annet enn fin. Luftforureningsproblemene, særlig i de større byene, er like arvisse som årstidene. Denne veka så gikk varslet for høy forurening i rekke steder. Over 1 million mennesker er her og nå utsette for luft som gjenger på helse løs. For astmatikere og personer med andre luftveissykdommer og folk med alvorlige hjertesykdommer betyr varslet høy luftforurening at de bør redusere utendørsaktiviteter og ikke oppholde seg i de mest forurene områdene. Et av problemene kommunene som er hardest råket møter, er mangel på verktøy for å sette inn effektive tiltak for å redusere problemet. Et svært treffsikkert tiltak er såkalt lavutslippssone. Stortinget fattet sitt første vedtak om dette i mars 2017, snart for 2 år siden. Fremleis har dessverre ikke regjeringen omsett dette i praktisk handling. Handling, eller i dette tilfellet mangel på handling, sier i regelen mer enn fine ord og festtaler, president. Spørsmålet mitt til ministeren er derfor, hva svar har ministeren til alle de som igjen er utsatt for stor helsefare og har forringet livskvalitet på grunn av høy luftforurening? Statsråd Høie. President, det er helt riktig at luftkvalitet har stor betydning for folks helse. Og jeg mener at regjeringen, og ikke minst med sammen med våre samarbeidspartier, gjør veldig mye for å nettopp bedre luftkvaliteten i byene våre. Det er derfor en for eksempel satser stort både på jernbane, kollektivtransport, på miljøvennlig drivstoff og nye teknologiske løsninger. Og det handler om å gi folk et alternativ til bilen uten å redusere mobiliteten, og det mener jeg at den har vist veldig klart at det er noe som er prioritert. Så det er helt riktig at Stortinget har vedtatt et representantforslag om lovhjemmel for lavutslippssoner før sommeren. Dette er et arbeid som pågår i Samferdselsdepartementet, og det er samferdselsministeren som er konstitusjonelt ansvarlig for det forslaget. Men det er klart at dette er også et viktig helsespørsmål, og jeg kan forsikre om at dette arbeidet har høy prioritert i Samferdselsdepartementet og hos samferdselsministeren, sånn at den skal få landet den saken så raskt som mulig. Breivik. Takk, president. Jeg har selvsagt forståing for at ting nødvendigvis må ta litt tid for å sikre og forsvarlig saksansamling. Jeg er heller ikke i tvil om at helseministeren tar problemer på alvor. Noen har nå stadfestet gjennom at han er samd i at det enkleste og billigste tiltak for å bekjempe luftforurening er å forebygge gjennom å gjøre det mer attraktivt og bruke andre transportmetoder enn de som er tuftet på fossil energi. I så måte, president, er det derfor rimelig uforståelig at ministeren og regjeringen i forslaget sitt til statsbudsjett for 2017 foreslår å svi av nesten 1 milliard kroner som forfordeler fossile kjøretøy. Ja, ikke bare da. Dette er så viktig for regjeringen at de stiller det som et urokkelig krav til dere samarbeidsparti, et ultimatum. Og at en samferdselsminister fra FRP kan finne logikk i noe slikt, president, er en ting. Men hvordan en helseminister fra Høyre støtter en slik pengebruk og prioritering, vonar ministeren bidrar til å oppklare? Statsråd Høie. President, for det første så mener jeg at i det statsbudsjettet som er lagt frem ligger en rekke gode forslag som nettopp bidrar til det som jeg sa i mitt første svar, nemlig at den bidrar til å finne alternative transportmuligheter enn basert på biltransport som har stor utslipp, samtidig som man ivaretar mobiliteten til befolkningen. Men så er det også sånn at regjeringen er opptatt av at Norge ser annerledes ut i Oslo enn det det gjør hjemme hos meg på Vestland og hos representantens hjemsted. Og derfor så er det også sånn at når en gjennomfører den type grønt skifte som vi er enige om, og som også ligger i statsbudsjettet, så er det viktig å ta hensyn til at en også har en omtanke om hvis det er noen som blir ramme av dette, og det er en ramme mobilitet, det er en ramme til lokale næringsliv, og derfor har regjeringen forsøkt å balansere dette i vårt forslag til statsbudsjett.